naturen på en måte. Det med å forme din musikk og gjøre det så spesielt som gjør at det blir noe utenom det vanlige? Ja, jeg tror det når jeg, på en måte så blir man isolert fra det som skjer ellers I England og Europa. Og det mye lettere å holde særpreg, komme med noe som de andre ikke gjør da. Men det blir ikke noe når teknologien ligger der, at det bare blir remix, og du plukker litt derifra og litt derifra, at det blir veldig enkelt sånn I fremtiden? Nei, jeg mener, det bedre utstyr du får, liksom, det større krav må du liksom sette til deg selv, at du kommer opp med noe helt nytt, som ingen andre har lagd før, liksom. Det veldig vanskelig, da. Hvor går Geir Jenssen, nå du ferdig med Levis, og du har kanskje holdt på med andre prosjekter parallelt med det, men Levis reklamer slippes nå I februar. Hva gjør Geir Jenssen nå fremover? Jeg jobber med min neste dobbel-CD. Satser på at det skal bli en dobbel. Så jeg liksom laget, den ene scenen jeg har laget nå I mørketiden, den veldig preget av mørketiden. Men nå sola kommet tilbake, så skal jeg lage en CD til da, som på en måte en annen versjon av den CD-en som jeg gjorde I mørketiden, som da vil ha mer sol på seg. Filmmusikk, Geir. Din sjanger skulle egentlig ligge, og din måte å jobbe på skulle egentlig ligge, altså være sånn midt I blinken for egentlig å komponere film til musikk. Har du tenkt på det? Ja, jeg la musikk til et par kortfilmer, og jeg regner med etter hvert så dukker det kanskje opp noe tilbud om å gjøre noe for spillefilmer, for å se, liksom. Er det noe som fenger deg? Ja, jeg har veldig lyst til å gjøre det, altså. Tromsø? Ja, hvorfor Tromsø? Vi var litt inne på det, men jeg må nesten stille en spørsmål rett ut, sånn, hvorfor er Tromsø så i vind når det gjelder denne musikkstilen? Det må jo først og fremst være for at det en del talentfulle folk I byen. Men jeg tror også det at hvis du sammenligner Tromsø og Oslo, så I Oslo har du masse andre tilbud. Mye mer teater, kino, konserter, raves, house parties og sånne der ting. Men her skjer det nesten ingenting, så det eneste du kan gjøre liksom å... Du blir på en måte tvunget til å sette hjemme og spille, for at det ingenting å gjøre ute på en måte. Det jo gøy. Ja, det kjenner du. Bransjen. Jeg vil bare ta det på når det går. Et spørsmål blir, Geir. Dette som nå har skjedd I bransjen, det at teknologien kommet så langt at man lager musikk forholdsvis enkelt, distribusjon rimelig enklere og sånn. Har dette vært med å forandre platebransjen I industrien? Ja, jeg mener... Før så var det snakk om at et band signes til et selskap og svære budsjett. Du må gå I studio og bruke 100 000 på å spille inn en plate. Men jeg kan sette her, og så kan jeg bare sende en fax. Jeg ferdig med platen, så sender jeg dem rett og slett bare et sånt fraksselskap. Så kommer det å hente en datt som jeg tar opp her. En bitteliten kassett, og så går den. Er den I Europa dagen etter, og kan også være ute et par dager etter det igjen. Liksom. Så det veldig... Ting går veldig kjapt, altså. Klarer platebransjen og de store musikkmogulene å følge med I det her? Ja, jeg føler I hvert fall det selskapet jeg på, som et ganske sånn lite selskap, som spesialisert på teknomusikk. De kun interessert I det, så de har fullstendig oversikt over hva som skjer. Men jeg kan tenke meg et større selskap har... Ja, altså de kan ikke jobbe så raskt, rett og slett, for at det snakker om store promotion, alt må planlegges og så videre. Internett jo blitt den nye sånn, musikkkanalen, holdt på å si, hvis det MTV nesten. Det noe du har et forhold til, eller gjør bruk av, eller har noe sånn tilknytning til? Nei, jeg har tenkt å skaffe meg internett, men jeg synes det, jeg vet ikke, sløser tid, rett og slett. Hvor lang tid bruker du på å utvikle prosjektet, eller la oss si nye plater du holder på med? Hvor lenge har du jobbet med det? Jeg har vel jobbet I 1,5 år, bare med å få ferdig en av de to CD-ene. Men jeg håper det går raskere med å få ferdig den siste. Så. Sånn sett går det ikke så fort, altså. Ok. Ja.
Thank you.